Hode. Hode. Et hode. Hode. Hoder. Hodene. Jenta tenker etter og rister langsomt på hodet. Hår. Hår. Et hår. Håret. Hår. Hårene. Ikke vær for hardhendt når du børster håret. Hånd. Hånd. En hånd. Hånda. Hender. Hendene. Han tar henne i hånda og går bort til karusellen. Finger. Finger. En finger. Fingeren. Fingre. Fingrene. Den lille gutten teller alderen sin på fingrene. Fot. Fot. En fot. Foten. Føtter. Føttene. Han har vondt i foten fordi han hadde snublet. Tå. Tå. En tå. Tåa. Tær. Tærne. Jeg kjenner sanden mellom tærne mine mens jeg går langs stranda. Tunge. T-o-n-e. En tunge. Tunga. Tunger. Tungene. Jenta rekker tunge til klassekameraten sin. Arm. Arm. En arm. Armen. Armer. Armene. Hun er sterk i armene og løfter barna uten anstrengelse. Albue. Albue. En albue. Albuen. Albuer. Albuene. Han bruker albuene for å komme seg fram i mengden. Navle. Navle. En navle. Navle. Navler. Navlene. Babyen leker med navlen sin mens hun plasker i badekaret. Øre. Øre. Et øre. Øre. Ører. Ørene. Lyden av musikk fylte ørene hans. Nese. Nese. En nese. Nesa. Neser. Nesene. Instruktøren ba oss om å puste inn gjennom nesa og puste ut gjennom munnen. Øyne. Øyne. Et øye.
Øye. Øyne. Øynene. Øynene hennes lyste opp av glede da hun så resultatet av arbeidet sitt. Munn. Munn. En munn. Munnen. Munner. Munnene. Hun åpner munnen for å si noe, men ombestemmer seg. Bein. Bein. Et bein. Beine. Bein. Beina. Jeg strekker beina før jeg begynner å jogge. Kne. Kne. Et kne. Kneet. Knær. Knærne. Jeg får vondt i knærne når jeg går i trapper.